Hei alle sammen. Hjertelig velkommen til mannemonologene. Yes. Veldig hyggelig å se så mange folk. Jeg håper at dere kommer til å få en god opplevelse her med oss i kveld. Jeg heter Stine Sandnes, og det meg som har skrevet og regissert mannemonologene. Det basert på ca. 30 intervjuer som jeg har gjort med menn som bor i Norge. Så i kveld så, det har vært veldig vanskelig å velge ut av de intervjuene, men jeg håper at dere liker de monologene som jeg har valgt ut, og at dere får en god fornøyelse. En ting til. Sorry. Nødutganger, det jeg glemte. Det der. Og der, som dere kom fra. Det bare ta bilder og del på sosiale medier. Det kjempekult. Det en forestilling i morgen også, så om dere kjenner noen som vil, så det mulighet da. Og det lov å le og svare skuespilleren når de snakker til dere, og ja, bare følg dere som hjemme og følg dere fri. God fornøyelse. Hallafon! Sitter du her og får kjøpler, eller? Ai, gi meg da. Du kaster det fra, det kan ikke være så viktig da. Du synes du tror dere unge var opptatt av resirkulering og grønt og hele den pakka der? Haha, veldig morsom. Hva skjer? Går det bra, eller? Ja, det går bra. Er du sikker? Ja, det er ingenting. Du, Fong, jeg har kjent deg siden du var, jeg vet ikke, så liten eller noe. Jeg ser jo at det er noe, kan du ikke bare si det? Jeg fikk en 4 på naturfagsprøven. Og bare 6 er godt nok for mor og faren din, ikke sant? Ærlig, de kommer til å lage et helvete når de finner ut. De vil jeg skal bli lege eller advokat som de andre søskene mine. Og helst at jeg skal gifte meg med lege eller advokat. Så nå tar jeg egentlig bare masse fag som jeg ikke vil ha, som matte, fysikk og kjemi. Og jeg hater det. Jeg kommer sikkert til å få stryke alt sammen, og da blir det i hvert fall helvete. Jeg tror det. Men hva det du vil da? Helt ærlig så vet jeg ikke, ass. Jo, men altså, hva liker du å drive med å gjøre? Jeg vil bli en danser. Hæ? Bror, jeg sier til deg at du vil bli en danser. Det ingen som hører hva du sier her. Jeg vil bli en danser. Ja, det jo dritfett det. Da kan du ikke ha sett noen moves. Her og nå? Nei. Du. Hvis du har lyst til å danse for en stor publikum, og liksom det er drømmen, så må du jo i hvert fall tørre å danse foran meg, da. Men det der skjer ikke, ass. Ja, ok, greit. Jeg ser den, da. Men jeg skjønner kanskje at mor og faren ikke er så happy med det, men har du prøvd å si det til dem, da? Jeg har jo prøvd, eller jeg har jo sagt det til dem, men de trodde jeg bare kødda. Ja. Det er ikke lett. Nei, de mener liksom at dans bare er tull og at det ikke er et ordentlig jobb. De mener, siden de flyktet helt til Norge, så burde jeg ikke kaste bort den sjansen de har gitt meg. Men egentlig, de har ikke utdannelse selv engang, og de kan nesten ikke norsk. Så de kan ikke hjelpe meg med leksene heller. Nei. Nei, men, ja, faen, jeg skulle ønske jeg kunne skyve alt vekk. Du vet, jeg ville egentlig gå på Edvard Munch, men nå går jeg på første året på Elvebakken. Hvordan er det der da? Trives du, eller? Ja, det er chill, det er, ja, jeg trives, men... Men faktisk, du vet, de satt opp sånn dansforestilling nå i høst på skolen, og man, det der var dritgøy. Ja, så jævlig kult da. Og så, hva sa mor og faren din da? De sa at de måtte jobbe, så ja, det var det liksom. Men helt ærlig, jeg tror ikke de brydde seg. Så de kom ikke og så på en gang? Hva tror du? Ja, jeg ser den. Du vet, det er annerledes for foreldrene våre, vet du. De er jo ikke herfra, du vet, de har ikke samme bakgrunn, kultur. Jeg tror ikke de bare skjønner den greia, egentlig. Ja, jeg vet, men du vet, noen ganger jeg skulle bare ønske de forsto. Liksom, jeg føler jeg aldri blir god nok for dem eller for andre. Liksom, det er det de sier, at jeg må tenke langsiktig, holde fokus, og at jeg må skjerpe meg.
Skjerp deg, jeg har hørt jævlig mange ganger selv, så jeg ser den altså. Nei, og så prøvde jeg å snakke med broren min også, om det med foreldre, skole og ting jeg synes er vanskelig. Men han der, han begynte bare å kødde det vekk og sa, jeg hører på pappa, ha litt baller og sånn. Så jeg føler liksom ingen forstår meg, skjønner du? Liksom, jeg har ingen jeg kan snakke med til. Det er dritvanskelig. Ja. Jeg er så lei de greiene der, du vet, den der skjerp deg, ha baller, hver mann. Det var faktisk de ting som fikk meg til å tenke litt, så ikke for lenge siden faktisk, så snakket jeg med litt venner og bekjente og spørte dem liksom, ja, hva tenker dere om de tingene her da? Så nå har vi faktisk bestemt oss for å møtes da. Men er det liksom bare for menn? Ja, det er ikke noen damer, det er bare gutta. Ja, men bro, er ikke det diskriminering eller noe? Nei. Altså, damene er så jævlig bra på å møtes bare dem, for kan ikke vi gutta gjøre det samme? Altså faktisk så vil jeg si at det gjør oss til bedre menn å være med, både for menn og damer. Og så var jeg faktisk som deg før. Det var litt vanskelig å finne folk å prate med. Så det kunne vært fett. Men, nei, helt ærlig, jeg tror ikke jeg er klar for å liksom fortelle om meg selv til masse fremmede. Nei, trenger ikke å prate så mye i starten. I starten kan du bare høre, kanskje du, jeg vet ikke, finner noe du kan relatere deg til. Ja, men bror, det er fremmede. Jeg tror ikke jeg er klar for å liksom høre på livene til. Nei, hør. Det blir ikke verre enn en krigsfilm fra Hollywood eller noe, da. Altså, du har sikkert sett det en million ganger. Ja, sikkert. Kult. Bli med faktisk på vei dit nå. Ja, men hvor lenge varer det egentlig? Det var jævlig mange spørsmål her, men først og fremst, jeg vet ikke. Og jeg vet ikke, vi skal egentlig bare prate, tror jeg. Det er liksom, jeg kjenner jo ikke de folka her så godt egentlig. Jeg tror det er litt gjennom venner og bekjente, og litt gjennom Facebook-forumer og sånn. Så jeg tror vi skal egentlig bare møtes og prate, og med pause og sånn, kanskje 2 timer da. Jobber ikke mor og faren din sent? Ja, det funker veldig. Ja, kult. Jeg er faktisk på vei nå, skal vi dra? Jeg tror bussen går om akkurat 2 minutter, kom da. Halla, gutta! Må hilse på Fung. 16 år, hypp å bli danser. Er alle her, eller? Ja. Skal vi... Vil du begynne, eller? Nei, Abel kjært da. Ok, da. Er det noen andre som vil begynne? Anyone? Jeg kan godt begynne. Herlig. Jeg har vokst opp med at gutter er kjæreste med jenter. Og jeg skjønte ganske tidlig at det var ikke noe for meg. Men jeg ville jo ikke skille meg ut heller, så jeg la det litt til siden. Og så prøvde jeg så godt jeg kunne å være som alle de andre. For eksempel da jeg begynte å se på porno, så jeg kun på heterofil porno. Men... Jeg fokuserte jo mest på mannen, selvfølgelig. Det var det jeg syntes var spennende. Jeg holdt også på med en del jenter fra klassen min, og trivdes greit med det, men jeg var veldig glad i det at folk visste at jeg holdt på med jenter. Så de kunne se på meg og tenke at han der, han må være heterofil. Men da jeg skulle ligge med en av de for første gang, så fikk jeg den ikke opp. Og da lå vi der og tenkte at nå må jo hun skjønne at jeg er homofil. Så sier hun til meg at du har skjønt hva greia er. Ok, da blir jeg veldig stressa. Ok, hva da? Sier jeg. Jeg skjønner at du er nervøs, sier hun. Ja, det er jeg. Ja. Men bare ta det med ro, så prøver jeg en litt senere, sier hun. Og det gjorde vi, og da gikk det faktisk helt fint. Jeg fikk den endelig opp. Men det var fortsatt ikke henne som gjorde at jeg fikk det til. Det var mer det at jeg... Tanken på sex som gjorde at jeg klarte det. Og så hjelpte jo selvfølgelig litt at jeg skrudde av lyset og tenkte på... Simen i B-klassen.
Det ble i hvert fall litt mer mellom meg og hodama etter den kvelden. Men jeg begynte på videregående, og så fikk jeg meg en kjæreste. Søt jente og alt det der, men det hjalp ikke så veldig det, fordi jeg fikk en fortsatt aldri opp. Og jeg lå der hver kveld og fant på en haug av unnskyldninger til hvorfor jeg ikke klarte det. Lista var så lang med mange unnskyldninger, og hun ble jo kjempelei etter hvert. Jeg skjønner jo det. Så gikk det litt tid, og så fant jeg ut at man kan bestille Viagra-piller på eBay. Og da tenkte jeg at nå skal jeg endelig vise den dama at jeg kan og jeg vil. Så med en gang de pillene kom i posten, så var det bare rett opp med telefonen. Manna meg opp skikkelig. Så sa jeg til henne at «Halla, babe! Gjett hvem som er grisekolt på deg nå!» «Jeg skal gi deg et lite hint! Det er han du prater med!» Hun tar første buss. Jeg legger meg klar på min 1.20-steng. Tenker at nå blir det sex. Hun kommer inn inngangsdøra mi, går opp trappa til rommet mitt, lokker opp, og jeg ligger der klar. Hun kommer mot meg. Vi begynner å kysse litt. Etter et par minutter så ser jeg ned, og så ser jeg at det er ikke noe som har skjedd. Så jeg bare tok tak i henne, og så sa jeg til henne at «Sorry, ass. Jeg synes ikke du er attraktiv.» Jeg klarte ikke å si det som det var. Jeg bestemte meg der og da, også for å slutte å holde på med jenter. Jeg kunne jo ikke fortsette sånn, tenkte jeg. Det endte jo bare opp med at jeg ble flau hele tiden. Mer enn når det faktisk gikk opp for meg at jeg kun var interessert i menn, så var det veldig vanskelig. For jeg har hørt veldig mange stygge ting folk si om homofile, både hjemme og på skolen. Spesielt i klassen vår. Et par av gutta der kunne være skikkelig ufine. Noen av dem kunne rope ut og si sånn at det «Jeg hater homofile!» Og så kunne en annen gutt slenge på at «Homofile, de tenker bare på analsex!» Og så videre. Læreren han prøvde å gjøre noe med holdningen til disse elevene. Så han inviterte to menn fra noe som heter Skeiv Ungdom til å komme og prate om hvordan de hadde hatt det. Og de fortalte litt om hvordan det var for dem å komme ut og skape, og hvor vanskelig de hadde hatt det. Da de var ferdige med å prate, så er det en tredje gutt i klassen som rekker opp hånda, så sier han «Lærer, jeg mener det at homofili er en synd, og at det er en sykdom som folk velger å ha, som de ikke har lyst til å bli friske fra.» De fleste i klassen ler av det han sier, og det hørtes ut som mange av dem var enige i det han sa også. Da jeg kom hjem, så forteller jeg dette til pappa. Og jeg har hørt han si en del stygge ting han også. Men jeg tenkte jo at hvis vi bare fikk prate ut ordentlig om det, så var det kanskje ikke så ille likevel. Men etter å ha fortalt det til pappa, så sier han til meg «Gud skapte mann og kvinne for en grunn. Alt annet er helt unaturlig, og sånt griseri, det skal aldri inn i det huset her, det håper jeg du skjønner.» Det var faktisk første gang jeg hørte han referere til Bibelen for noe som helst. Mamma, hun stod på kjøkkenet og hørte på det her. Og det at hun ikke sa noe var egentlig like ille. Så går det noen dager, og så husker jeg ikke hvilken sammenheng det var, men pappa kommer til meg, så sier han at homofile er ekle. Og da var det nok for meg, så da sa jeg til pappa at hvis du mener det, pappa, så må du vite at jeg er homofil. «Hæ?» sier han. «Du hørte godt hva jeg sa», sier jeg til han. Og han ble helt sjokkert over at jeg sa det her til han. Han satt seg ned på sofaen og var helt fra seg. Jeg har aldri sett han vise noe som helst følelser annet enn sinne. Og nå sitter han faktisk foran meg og gråter. Og så går han bare rett ut døra, så ser jeg ikke noe mer til den dagen.
Dagen etter så kommer det. Og så jeg sitter på rommet mitt. Jeg hører han gå opp trappa, og så tenker jeg, okay, skal jeg låse døra, eller skal jeg bare, hva skal jeg gjøre, tenkte jeg. Men jeg bestemte meg bare for å stå der, og ta imot det han har å gi. Han går inn døra til rommet mitt, kommer han bort til meg, og så sier han, unnskyld. Unnskyld for hvordan jeg har oppført meg. Og så gir meg en klem. Og siden den dagen så har pappa alltid vært der for meg. Og vært den som har støttet meg mest gjennom alt det vanskelige jeg hadde. I fjor så ble han faktisk med og se på Pride. Men jeg merker det fortsatt er veldig sånn at når jeg kommer inn i et nytt miljø, og jeg møter nye mennesker, og det kommer opp at jeg er homofil, så skal det alltid ta så mye fokus. Ofte, gutter spesielt, sier noe sånt som det her. Er du homo? Det hadde jeg faen meg aldri trodd. På deg så ser man jo ikke engang. Så jævlig fett. Som at det skal være et slags kompliment. Eller jenter da, ofte er sånn her. Er du homo? Kan ikke du være med på shopping, og så kan vi sminke hverandre? Jeg har alltid hatt lyst på en homofil bestevenn. Altså, sånne ting, det skjer jo ikke hele tiden. Og jeg vet jo at de fleste mener ikke noe vondt når de sier det, men det hindrer meg veldig å utforske hvem jeg er. Jeg føler jeg aldri helt klarer å slappe av. Helt. Ofte, hvis jeg er på fest, så drikker jeg ikke vin. Og så tvinger jeg meg øl. Kun fordi jeg ikke skal være den stereotypiske homofilen som sitter og drikker rødvin og cocktails. Så jeg merker, jeg fortsatt gruer meg litt til å fortelle folk at jeg er homofil. Jeg føler jeg aldri blir helt ferdig med å komme ut av skapet. Ja, mannsrollen er i endring. Vi går mot mer og mer likestilt samfunn, og det er bra. Men det er visse yrker jeg mener vi kan bli litt bedre på. Jeg er lærer. Hos oss har vi 40 kollegaer, hvorav 3 er menn. Nei, 2. Han ene han slutta nettopp. Så vi er 2 menn blant 40 damer. Og det vi ser hos oss, det er at det er veldig mange barn som vokser opp uten en farsfigur i livet. Og så kommer de til oss, og så møter de for meste bare damer. Ja, det er ordentlig det, men jeg bare synes det har vært fint om det har vært mer likt fordelt. Jeg er egentlig snekker, men jeg måtte omskolere meg på grunn av en ryggskade. Men nå får jeg lov til å jobbe med barn, og det synes jeg er helt fantastisk. Og jeg skulle gjerne ønske at jeg hadde noen barn selv, men for å få det, så må du ha dame. Og en dame som vil ha barn med deg. Ja, for det med damer har liksom aldri fungert helt for meg det. Nei. Mamma sa alltid til meg, du må være snill med jentene. Ja, det har alltid vært snill. Men jeg var liksom ikke sånn som de populære guttene som kunne imponere damene og være gode i sport eller vitse som lo. Jeg var mer typen som fløy opp i skogen, bygde en flott hytte, satt meg der og ventet på at den flotteste jenta på skolen skulle komme og bli stormende forelsket i meg. Hun kom aldri. Og så begynte guttene å få seg kjærester. Nei, ikke bare at de fikk seg kjærester, de begynte å bytte kjærester. Så tenkte jeg at ja, nå blir jeg byttet inn snart, ja da. Ble jeg liksom aldri det. Og så begynte man sex. Man har sex hele tiden, sex overalt, føltes som det, overalt hadde man sex. Så jeg tenkte, ja nå blir det vel meg da, som får ha sex. Nei, det skjedde ikke det. Det føltes som jeg var liksom den eneste på hele kloden som ikke hadde sex. Ja, det var sikkert ikke helt sånn, men... Det var sånn jeg følte. Jeg vil egentlig bare få meg kjæreste. Eller ja, det vil jeg jo fortsatt, men det som er at jeg kløner noe så forferdelig. Jeg gjør det.
Jeg kløner så fælt. Altså, når jeg møter en dame, så klarer jeg å rote meg inn i en slags spiral av høfligheter, som ikke jeg kommer ut av. Altså, jeg kommer ikke videre til det man skal si for at ting skal liksom... Ja, nå skjønner jeg sikkert at det... Dere tror ikke at noen har vært interessert noen gang. Men det er det. Det var en, hun var kjempeinteressert. Ja. Men jeg var ikke så interessert. Nei, det var liksom ikke noe kjemi. Jeg tenkte, jeg kan jo ikke bare bli sammen med noen, bare for å bli sammen med noen. Det ville jo være slemt mot henne. Nei, det var en ting, altså, det var noe forferdelig mye sminke. Og så var det sånne øyevipper, og så... Jeg mener, de leppene hennes kan ikke ha vært ekte, altså, det sto ut som to plommer. Altså, jeg har alltid likt liksom naturlige, flotte jenter, jeg da. Og så var det en som jeg... husker jeg godt. Hun likte jeg godt. Jeg har sett på henne lenge. Plutselig en dag så kom han bort til meg, og så sa at hun likte meg. Men jeg tok jo ikke det for god fisk. Jeg tenkte, hva med at du tuller med meg, hun nå? Du bare kødde med meg, hun der. Så jeg bare avfeide det. Det burde jeg ikke gjort. Og så var jeg på lærerskolen. Der var det en som kom bort til meg og sa at jeg hørte at jeg var snekker. Så hun spurte... Jeg lurer på om du kunne komme bort og ta en titt på senga mi, for den knirker så fælt. Jeg svarte selvfølgelig, det var et utrolig dårlig tidspunkt å spørre på da. Jeg driver og leser eksamen, og det burde jo også du gjøre. Men etter eksamensperioden er ferdig, så kan jeg komme og ta en titt på den. Jeg hørte ingenting. Men da tenkte jeg bare at det er å finne en annen da, til å komme og ta en titt på den knirkinga. Jeg skjønte en lite stille minutt for meg selv der at... Det var jo ikke den knirkingen hun tenkte at jeg skulle komme og se på. Ja, men altså, jeg er så dårlig på sjekking. Jeg har alltid vært det. Jeg får ikke til. Jeg har venner som jeg går på bar med. De sitter, ser en dame i barn. Etter 2 minutter så sitter de og kliner. Ja, men det er 2 fremmede mennesker. De kjenner hverandre. Altså, jeg må bli kjent med noen før jeg klarer å bli forelsket. Og når jeg først klarer å bli forelsket, så blir jeg livende redd for å ødelegge det vennskapet. Det er noen som sier til meg at den friendzone, den finnes ikke. Hun gjør det. Jeg lever midt inn. Jentene kommer til meg og så bare, Øystein, det er så godt å ha deg som venn i livet. Fordi du er så god til å lytte, og du er der alltid for meg. Du er som en klipp i livet. Og jeg svarer, fint. Ja, men jeg vil jo noe mer enn det. Jeg lærte det at den som intet våger, intet vinner. Jeg levde etter den som intet våger, intet taper. Men jeg ser jo nå at det er jo jeg som taper, da. Visste dere at de lager filmer og sånn som meg? 40-year-old virgin! Yes. Det er jo rart. Ja. Man blir jo eldre og eldre, altså. Blir man sånn tenke litt over det, at... Er man så lite verdt? Hun henne dama på jobben, hun skilte seg. Etter 2 måneder så hadde hun en ny mann. En annen jeg jobbet sammen, han gikk fra kone nummer 1 til nummer 2 til nummer 3. Det er 3 forhold. Jeg lurer på hva det er. Nå vil ikke jeg at dere skal synes synd på meg. Jeg vil ikke det. Men jeg må bare si at noen ganger så føles det som at jeg bare blir byttet bort. Tenker jeg mye på om det er... Kanskje litt hvordan jeg ser ut. Jeg er ikke akkurat høy og mørk. Jeg prøvde meg på Tinder. Det er Sodos damene. Er du under 1,80, svøp venstre. Det var ikke det noe særlig. Jeg tenkte på det at er man annerledes? Er man rar? Jeg vet at ikke dere kan se det herfra, men under dette her så er det hår. Det er det. Det er bare hår, alt sammen. Bortsett fra her, selvfølgelig. Iskatt. Det var det jeg skulle fortelle, egentlig. Jeg glemte det. Forrige år så ble jeg invitert på fest. Da var det sånn 70-tallsfest, vet du. Det var sånn John Travolta-greier, så jeg fikk streng beskjed om at jeg måtte ha sånn silkeskjorte. Kan tenke deg det. Det pleddet sto ut. Men der kom det bort en jente. Hun sa plutselig, jeg liker hårete menn. Ja, takk. Jeg ble ikke så selvsikker jeg, men jeg tenkte ok. Og så tok hun meg på hodet, så sa hun, jeg synes skalla menn er sexy. Ja.
Ja, jeg var ikke så selvsikker da. Jeg tenkte, ja, ja, ordentlig det, tenkte jeg. Men så ga han meg telefonnummer, og så smilte han. Gikk. Ja, men det det her som problemet mitt. Altså, nå vet ikke jeg hva jeg gjør. Altså, jeg vet ikke hva man gjør etter en... Kan jeg stole på at jeg sexy? Ja, men hva gjør jeg da? Skal jeg ringe henne? Skal jeg gjøre det? Gjør du noe? Hva faen er det da? Jeg lurer på om jeg gjør det, altså. Jeg gjør det. Hei. Jeg har også møtt deg en dame en gang. Da jeg var 25, så møtte jeg en dame på nettet. Vi hadde en one night stand. Oi, hei. 4 måneder senere så ringer jeg meg og sier at jeg er gravid. Ja, så bra. Gratulerer. Barnet ditt, sier du. Men etter hvert som tida gikk, så kjente jeg at jeg faktisk... Jeg gledet meg til å bli pappa. Og det siste jeg hadde lyst til å være, var å være en sånn fraværende far. Så jeg ringte en advokat, og så spurte jeg, «Hei, hvordan får jeg fordeling 50-50?» Han lo. Så sa han at så enkelt er det ikke. Han sa, «Du har én mulighet. Du må få hun til å flytte inn til deg.» Så da ringte jeg, og så sa jeg, «Du må gjerne bo hos meg, så kan jeg hjelpe henne den første tida.» «Nei», sa hun, og la på. Og etter at Mille, datteren vår, ble født, så flyttet mora til en by som lå 2 timer unna. Jeg forsøkte å komme på besøk, men mora hadde alltid en unnskyldning om at jeg ikke kunne treffe meg. Så jeg gikk til familievernkontoret, og der hadde mora sagt at jeg var uskikket til å være far fordi jeg jobbet for meg. Så da gikk jeg ned til 80%, og da fikk jeg lov til å være sammen med Mille. På fredager så gikk vi på babysvømming. Det er noe av det fineste du kan gjøre med barnet ditt. Det var vår tid sammen, det. Så en dag så flyttet mora til Tromsø. Altså, jeg bor i Skien. Det ble masse styr frem og tilbake med advokat, og for en lang historiekort så ble 3 runder i retten. Det kostet meg 500 000. Men mor fikk fri rettssak. Det eneste jeg gikk var samarbeid med Mille annenhver helg. Så da måtte jeg dra til Tromsø da. Og for å få det til økonomisk så jobbet jeg døgnet rundt samt at jeg brukte all min fritid på å lese inn Norgeslova og sakspapir og så videre. Og det tok jo jævla lang tid, fordi jeg dyslektiker. Det her samtidig som jeg jobbet på spreng med barnevern og advokat og så videre. Jeg ville bare se Mille. Jeg mistet kontakt med flere venner. Det var ikke engang snakk om. Jeg skjønner det. Det er slitsomt å henge med en fyr som kun kan snakke om barnet sitt. Men jeg klarte ikke å la være, for jeg ville ikke gi opp. Jeg hadde 100 reisedøgn i året. Det var først bil, så tog, så fly, så leia bil og hotell i Tromsø. Jeg gikk ikke glipp av en eneste sommerskjelg. Jobbe, lese om juss, barnevernskontor, rettsak, familiekontor, mekling, pengejakt og mer jobb! Og så... Noen øyeblikk med glede. Anna hver helg, fredag til lørdag. Jeg fikk et helt unikt bånd med Mille. Jeg tenkte hele tiden på hvordan kan jeg gjøre det koseligst mulig for Mille å være sammen med meg? Jeg sang fra. Jeg tok henne med på tura i skog og mark. Jeg leste for henne. Jeg fikk tak i sånn flett... Nei, hekker... Nei. Hva heter det for det? Flettebok. Så jeg kunne flette håret hennes. Jeg lærte meg å sy. Så jeg sydde prinsessekjole og vikingkjole og det som er. Jeg tok av meg hjem. Så jeg fikk møte besteforeldrene sine og fikk venner gjennom mine venners barn. I en totalt unormal situasjon så ville jeg at alt skulle være så normalt som mulig.
Etter 2 år med Fred så får jeg plutselig vite at helsesøster påstår at Mille redd for å gå til meg. Mor og helsesøster engasjerer så barnevernet, og jeg får en sak på meg, men barnevernet de ringer meg ikke. De besøker meg ikke. Jeg går til sak mot mor for å bryte eksisterende dom, og jeg taper, så klart. Jeg ber om samvær med tilsyn, men mora vil ikke. Sakkyndig gidder ikke å gå inn på hvorfor. Jeg har mistet datteren min ut av livet mitt. Retten mener at en 9-åring er gammel nok bestemmer selv, men jeg vet jo at det mora som har satt grilla i hodet på Mille. Jeg vet at han sier at pappa bryr seg ikke, pappa slem, pappa ikke glad i deg, uten at jeg kan gjøre noen ting. Jeg har forsøkt å sende gaver til jul, men mora nekter å gi dem. Så jeg har tatt kontakt med skolen. Ja, jeg håper de overleverer boka etter Mille. Det en av de tingene vi likte å gjøre sammen. Etter å ha sluttet å møte meg, så gjør jeg visst dårligere og dårligere på skolen. Hun har visst fått en stebror. Og en stefar. En fremmed mann som ikke jeg vet hvem jeg er, får se datteren min mer enn jeg får. Jeg vet hva folk sier. At når en tilsynelatende normal far ikke får se barnet sitt, så må det være fordi han er pedofil. Jeg er så skremt. Jeg trodde ikke at dette var mulig. I Norge, jeg trodde at jeg som far hadde rettigheter, men holdningen er at hvis det er et problem mellom mor og far, så fjerner vi far. Han er ikke så ekte forelder som mor uansett. Fy flate. Nå skal jeg ta opp igjen saken. Det kommer til å koste meg alt jeg har, men det er verdt det. For etterpå skal jeg ta saken videre, om jeg så må gå til menneskerettsdomstolen i Strasbourg. Det er mange menn i min situasjon, det er få som har tid og vilje og kapasitet til å gjøre det jeg gjør, men jeg gjør det fordi jeg kan. For dem, for barna deres, og ikke minst for Mille. Takk. Ja, ja, det går opp og ned her i verden, som brudet sa. Siri, ja. Siri var på mange måter gammeldags. Hun var hjemmeværende, kristen. Elsket husarbeid og matlaging. Men allermest så elsket hun kjøkkenarbeid. Når hun vasket opp, så sang hun. Forferdelig triste sanger. Hun var nydelig på håret, vakkert kledd, høye hæler. Men hun tok aldri på meg. Nei, altså hun slo meg ikke heller, for Guds skyld, det er ikke det. Men liksom hun kløp meg ikke i øret eller stengte meg inne. Hun var liksom ikke typen til å utøve fysisk vold. Ja, hun var ikke typen til å vise noen form for fysisk nærhet heller, for den saks skyld. Og mange ting sier ikke var typen til. Som å gi meg klemmer, eller til å si på en eller annen måte da, at hun var glad i meg. Helt forferdelig. Jeg ble eldre, så skjønte jeg at hun var jo faen ikke typen til å være mamma heller. Eller om mamma var noe hun noensinne hadde vært. Så en dag så bestemte jeg meg for å kalle henne hennes egentlige navn. Siri. Siri, ja. Hun var husets matriark. Og fatteren, han var helt anonym, han. Hun skrimte meg. Så jævlig. Så jeg var jo sengeveter til langt opp i tenårene. Ja. Hun gjorde alt for å skremme meg. For at jeg skulle bli en søt og snill, veloppdragen liten gutt. Hva hun pleide å si da? At jo, når jeg var liten, sa hun, så var Olav, ja det er meg altså. Olav, da var han søt og snill, men siden så ble han bare ufyselig. Og det ble verre og verre. Det var så mange ting jeg ikke fikk. Som klemmer, varmende ord og feire bursdagen min. Jeg fikk ikke lov til å feire bursdagen min. Det eneste jeg fikk, det var pene og rene klær å gå i. Men det var selvfølgelig mer for at andre ikke skulle tro hun var en dårlig mor. Fremfor at hun brydde seg om meg. Alt Siri sa, det var helt jævlig.
Og alt det hun ikke sa, det var forferdelig. Alt det hun gjorde var grusomt. Og alt det hun ikke gjorde, det var... Når jeg fikk høre hvordan andre mødre var mot sine barn, så ble jeg så jævlig sjalu. For alt det de sa, alt det de gjorde, det var jo vidunderlig. For Siri så var jeg bare luft. Jeg husker det var en gang jeg hadde rasert hele stua, kastet møbler og glass rundt omkring. Og da Siri kom hjem, så gikk hun bare rett forbi meg, bort til fatteren, og så sa hun, rydd opp. Så gikk hun ut på kjøkkenet til den elskede oppvasken sin, og så sa hun, ja, men selv ikke faenskapet mitt betydde noe for henne. Ingenting av det jeg gjorde kunne vekke hennes oppmerksomhet. Jeg har savnet en mamma, jeg, i hele oppveksten. Fatteren, han var sultefôret på kjærlighet. Han var så sultefôret at når jeg var tidlig i puberteten og tok med meg kjærester hjem, så måtte han selvfølgelig da prøve seg på dem også. Alle sammen. Ja, ja. De var forresten ganske mange, det skal jeg ha, det skal jeg ha. Ja, så var det en annen gang jeg skulle rydde opp i kjellerboden til fatteren, og da kom jeg det der, så var det den bunken med pornoblær. Og det var ikke myk porno, det skal jeg love deg, så var det stive greier. Den tok det ikke sant, eller? Det er klart liksom ikke å la være å fortelle, jeg måtte jo si det til klassevennene mine, og så ble det jo til da at etter skolen så gikk vi hjem til meg, og så så vi på pornoblær mens vi så på hverandre, øve oss på onaneringens edle kunst. Vi øvde oss på oss selv, og så øvde vi å onanere hverandre. Ja, herregud, jeg var helt... Jeg var så opptatt av anatomi den gangen. Og så jævlig nysgjerrig. Husker jeg spionerte på naboen og gikk på toalett, og så gikk jeg på trabanen, og da så jeg på disse stallguttene ha seg med hoppen. Nei, det skulle kanskje ikke sagt. Ja, men hva skulle jeg gjøre da? Altså, seksualundervisning på skolen var jo ikke mye skryt da. Så noe måtte jeg jo foreta meg for å få tilfredsstilt nysgjerrigheten min. Det var en gang, fatteren, jeg var alene på badet, så spurte jeg om å få se på tissen hans. Han var helt hvit i ansiktet. Snakket ikke med meg på flere uker. Ja, det er jo klart han også lurte på om jeg var blitt homofil da, i en av disse runkeperiodene mine. Men det har jeg ikke, altså. Absolutt ikke. Jeg har alltid elsket kvinner. For meg så har de vært så ja, spennende. Interessen min for kropper, kvinner, utforskning av anatomi og erotikk. Det fortsatte jeg med langt ut i ekteskapene mine. Ja, jeg var vel egentlig det man kan kalle en sånn jævla utro faen. Jeg husker etter 10 års ekteskap så kom Gunnhild bort til... Nei, hva var det hun het da? Det var ikke Gunnhild. Ingunn, jeg bare kødde. Ingunn kom bort til meg, så sa hun, Olav, ja det er meg altså. Du, si meg, ligger du med andre når du ikke er sammen med meg? Og jeg sa sånn, det var jeg. Ja, ja. Gjør jo det. Og så grinte til meg, vet du. Midt i trynet. Og sa at jeg hadde 3 dager på å komme meg ut. Åh! Det slaget der, altså. Det var himmelsk. Det, jeg fortjente det. Så innmari. Det var forresten første gang jeg skjønte at jeg kanskje hadde gjort noe galt. Hvor simpel jeg... hadde vært, og ja, hvor mye jeg hadde, men jeg liksom ble så flau, jeg turte ikke å slåss for ekteskapet mitt, skulle faen ikke sagt noe, vet du. Men jeg tenkte vel sånn så at det hun ikke vet, har hun ikke vondt da, så det var jo bare sex, ikke sant? Lyst, erotikk, utforskning, og så var det jo jævlig godt da. Jeg husker det var, ja, og så ble jeg sammen med en jeg hadde vært utro med, forelsket faktisk, en jeg hadde vært utro med etter 10 år. Hun kom fra samme sted som mor min.
Samme bygda, altså. Så hun var ikke jeg utro mot. Jævlig rare greier. Men selvfølgelig tok det slutt det også, da, etter kort tid. Og så bare finnes en ny... Hun, den nye kona mi, hun forførte jeg når hun var i sitt første ekteskap. Ser du tegningen, eller? Jo, men herregud, det er jo ikke bare jeg som holdt. Så, men så fortsatte jeg da, på samme måte som før. Utro, faenskapet. Men veldig rart, for det, inni meg, så var det et eller annet liksom, det var ingenting som sa at det jeg gjorde var sårende, at jeg såret henne når jeg var utro. Jævlig rart, altså. Men så tok jeg det slutt da, etter 10 år, og så var det inne i mitt tredje ekteskap, og så var det på han igjen, utro, utro. Hva var det hun? Jeg tok slutt etter 10 år da. Så hva var det hun kalte meg? Jo, sportsknuller. Jeg var ikke så gærent. Jeg mener, hadde 110 meter sidesprang vært en OL-gren, så hadde jeg tatt gull, ja. Jeg bare tull. Men altså, for å være helt ærlig, så jeg skjønner egentlig ikke hvordan jeg kunne oppføre meg sånn. Det er helt... Ja, men altså, jeg som selv blir så lett såret, skjønner ikke hvordan jeg lar seg sånn kunne såre andre, være så tulperaktig overfor andres følelser. Skjønner jeg ikke egentlig. Nei, altså, unnskyld, jeg er ikke så jævlig lei meg da. Altså, jeg har jo egentlig ganske bra, det har jeg. Men jeg er litt lei meg for at oppførselen min, og så er jeg litt lei meg for all utroskapen. Ja, men herregud da. Jeg har vel vært sammen med 200-300 damer, tror jeg. Jeg vet ikke helt, det er ikke så lett å holde orden på tellinga når det skjer i forbindelse med alkohol, og så er det jobben da. Lunsjpausen, fredagspilsen, så er det på reiser. Og... Men jeg er jævlig lei meg for at jeg aldri har hatt en mamma. Aldri hatt en mamma som har vist meg varme, kjærlighet, omsorg. Det har i hvert fall mine barn sluppet. Jeg har alltid vært der for dem. Jeg har sagt at jeg er glad i dem. Jeg har kjøpt merkeklær, jævla dyre og fine klær, og så har jeg laget mat, vasket opp. Mamma døde, så følte jeg ingenting. Jeg tror ikke jeg har felt en tåre for henne. Da bor jeg for meg selv i en ganske ålreit hus forresten, med utsikt utover sjøen, og liten hageflekk med trær og bærbusker. Og, ja, kan vel egentlig gjøre hva jeg vil. Trenger vel ingenting, savner vel ingenting. Jo, forresten, jeg savner en nær og god venninne. Og så skulle jeg ønske at jeg var gift når det der jævla hjerteinfarktet kom. Altså, det er greit nå som jeg har blitt operert, men altså, bivirkningene av alle disse medisinene gjør at jeg er ikke så mye mann lenger. Skjønner du? Altså, rent seksuelt, altså, så blir jeg litt sånn genert når jeg snakker med damer. Jeg er redd for ikke strekke til. Jeg er ikke så... mye mann. Macho. Men jeg er jo 74 år! Skal til da? Nei, ja. Så skal jeg bli i hvert fall 94. Ja. Hvis jeg har lyst til å leve da. Jeg er glad i livet. For det sies jo det at den beste måten å drepe seg selv på, det er å slutte med alle sine psykiske og mentale og fysiske aktiviteter. Så den dagen jeg slutter å drømme og snu meg til vakre damer. Så... Gjør jeg det slutt, kan det være over alt sammen. Barne- og ungdomsskolen var helt for jævlig. Jeg ble mobba omtrent hver dag. Da
Det føltes liksom litt som at jeg alltid ble overvåket for at folk skulle finne noe å bruke imot meg. Jeg var flink på skolen, og jeg begynte å grine ganske lett, så selvfølgelig ble jeg jo mobba for det. Fikk høre ting som, hva gjør du her? Hva gjør du her? Stikka. Taper, nerd. Men homo var vel jeg fikk høre aller mest. Hva gjør du her? Homo. Jeg var ikke homo, altså. Jeg var ikke det. Gymteamene var spesielt ille. Det jo da klassehierarkiet skinner gjennom tydeligst. De mest populære gutta, de får alltid velge lag, mens jeg ble alltid valgt sist. I tillegg så likte jeg ikke å dusje med de andre gutta heller, fordi jeg visste jo at de kom til å kommentere på kroppen min, da. Så jeg lot være. Jeg tror det verste, det var ensomheten. Isolasjonsfølelsen. Du har liksom ingen å gå til da, i friminutten og sånn. De som kule, de kan ikke ta deg inn i varmen, for de jo redde for å bli over seg, ikke sant? Så du blir jo en sånn vandrende parasitt i friminuttene, ikke sant? Du håper nesten bare at noen skal plage deg for at de skal vise deg oppmerksomhet. Fikk mye bank også. Veldig mye bank. Jeg husker mamma fortalte meg at hvis jeg slo tilbake, så var jeg liksom ikke noe bedre enn de, så etter hvert ble jeg veldig god til å ta imot slag, da. Veldig god til å ta imot slag. Men ting forandret seg i 9. klasse, da det begynte en ny gutt, Anders. Anders hadde ingen venner på skolen, men ryktene sa at han hadde blitt mobba tidligere, så det tok ikke lang tid da, før han ble mobba på vår skole også. Og jeg husker en gang i klassetimen, så var det noen som kastet noe dritt etter Anders, og så sa jeg bare uten å tenke meg om, «Ei, la den nye kiden være». Slutta ikke, kalte meg homo, fortsatte samme det. Men vi ble venner etter det. Vi bygde trehytter i hagen og spilte FIFA og hadde overnattingsbesøk i helgene hvor vi så skrekkfilmer hele natta lang. Det var fint. Veldig fint. Uansett hvor kjipt det var på skolen, så hadde vi liksom hverandre. Vi var to om å ha det jævlig. Så kom det en dag som jeg kommer aldri til å glemme det. Jeg fikk litt ekstra juling den dagen og gikk inn på toalettet og gjemte meg. Og da kom Anders bort til meg og så sa han at du må slutte å ta imot, du må begynne å ta igjen. De kommer aldri til å respektere deg hvis ikke du viser at du kan slåss tilbake. Den satt. Så senere den dagen på fotballbanen så var det en gutt som ikke klarte å la meg være i fred. Og jeg husker ikke helt hva som skjedde, men på et eller annet tidspunkt midt i kampen så klarte jeg bare å ta tak i halsen hans og sette meg opp på han og slå han så hardt jeg overhovedet kunne inntil det var blod på gresset. Og det funket. Han slutta faktisk etter det å plage meg. Ja. Og det inspirerte meg. Det inspirerte meg til å begynne på boksing da, så... Jeg begynte på boksing, og jeg var allerede ikke noe redd for å ta imot slag, så det tok ikke lang tid før jeg ble en av de beste. Og i løpet av kanskje et år, så kjente jeg at jeg var ganske kapabel, da. Og folk begynte å respektere meg innad miljøet, og jeg hadde aldri kjent på det før, da. Respekt. Og det føltes jævlig bra. Jeg må helt ærlig innrømme, jeg fikk et slags rus av den respekten. Og ryktene begynte å gå på skolen om at jeg hadde blitt litt sånn tøff fyr som kunne stå opp for seg selv. Så gutta begynte å la meg være, og jeg begynte å trene mer. Løfta vekter, løp omtrent hver dag. Trening ble liksom min måte å vise meg frem på, spesielt i gymteamene. Nå var jeg en av de som gjorde bra i styrke- og løpetester, og jeg var ikke lenger redd for å dusje med de andre gutta, eller jeg var ikke lenger han som ble valgt sist, da. Og på denne tida så fikk jeg mindre tid med Anders. Eller han ringte jo en del, men jeg hadde liksom alltid en unnskyldning. Enten så var jeg på trening, eller så var jeg sliten etter trening. Men vi visste jo på en måte begge hva det var. Og jeg hater å innrømme det nå, men jeg var jo redd da. For å bli sett sammen med han for mye. Fordi det kunne kanskje minne folk på om hvem jeg en gang var da. Og da ville det starte helt på nytt igjen. Så jeg ignorerte han ganske mye. Og mot slutten av skoleåret så snakket vi nesten ikke. Men siste uka så hadde vi gym, og jeg ble valgt til å være lagleder. Meg, av alle folk. Og jeg kjente at ansiktet til Anders lyste opp. Han hadde aldri blitt valgt tidlig før, ikke sant? Men jeg kunne ikke se på han, fordi jeg kunne jo ikke velge han.
Så jeg valgte noen andre, og for hver gang jeg valgte noen andre, så merket jeg bare at han slukna mer og mer, og til slutt var det bare han og en annen igjen. Og jeg valgte noen andre. Og det var noen på laget mitt som sa, skal du ikke velge Anders? Er ikke han kompisen din? Og så sa jeg litt uten å tenke meg om, da. Jo, men så er jeg ikke homo heller, da. Og da lo gutta godt, og jeg kjente noen klapp på skulderen. Og jeg kunne ikke se Anders inn i øynene resten av den timen. Og vi snakket ikke sammen den sommeren. Så begynte jeg på videregående, idrettslinja. En av de første testene vi hadde, det var 3000 meteren, og jeg kom på andreplass. Andreplass. Altså, det over flere landslag. Og jeg merket at de andre i klassen begynte å legge merke til meg som en av de virkelig flinke og talentfulle folka. Folk så opp til meg, ikke sant? Og jeg begynte å bli litt sånn avhengig av den der bekreftelsen man får. Så jeg begynte å måle meg opp mot andres prestasjoner mer og mer. Jeg var liksom ikke noe mer eller mindre enn det jeg presterte. Om det var snakk om karakterkortet, så klarte jeg liksom ikke å la være og skjule femmerne og sekserne mine. Jeg måtte bare ha det der. Om vi snakket om benkpress 85 kilo, eller 60 meteren 7 blank, eller IQ-tester 129, det er akkurat ikke nok til å komme inn Mensa, så klarte jeg liksom ikke å la være å snakke om mine prestasjoner. Og det funket, jeg ble en av de kule, jeg endte opp på den feteste russebussen, punktum finale 2K18. Og jeg bare tenkte, nå har jeg klart det. Men jeg fikk ikke så mye ut av den russetida, fordi jeg klarte den våren og brekke beinet og få kyssesyke omtrent samtidig, så jeg ble sengliggende i omtrent 3 måneder. Og det var ingen av vennene mine som kom på besøk. Og jeg skjønner jo det, de er jo busy, det er russetida, jeg fikk noen snaps og sånn, det går fint. Men man får mye tid til å tenke da, på når man er stengeliggende så lenge på ting man skulle gjort og gjort annerledes og man har gjort. Og jeg tenkte jævlig mye på Anders. Og det var ganske skittig gjort av meg. At jeg svikta min egen venn fordi jeg var redd for å bli mobba. Og at jeg burde sagt unnskyld til han. Jeg burde sagt unnskyld. For det jeg gjorde. Sorry. Men jeg har enda ikke klart det, da. Han er fortsatt der ute et sted, og jeg har ikke klart å snakke med han. Ja, det hender jeg stalker ham på Facebook, da. Det hender jeg stalker ham på Facebook, og det ser ut som han har det bra der, da. Han har fått seg kjæreste. Han har fått seg kjæreste, og han har 124 likes på profilbildet og 43 kommentarer. Vi er fremdeles ikke venner. Hva skal jeg si, liksom? Skal jeg bare... Hæ? Hva må man ikke tilgi meg? Takk. Takk.
alltid husk hvem du er, hvor du kommer fra, og følg drømmene dine. Det var noe av det siste bestemor sa til meg før jeg dro til Norge. Jeg kom til Norge i begynnelsen av 20-årene. Alt var nytt og spennende. Jeg tenkte hele tiden på hvordan kan jeg passe inn. Det tok ikke så lang tid å skjønne at språket var nøkkelen til ganske mange ting. Så jeg lærte meg fort norsk og studerte til å bli sosionom, og så fikk jobb i kommunen. Det var kanskje ikke så veldig mange tanker bak de valgene jeg tok, fordi jeg ble fortalt av rådgiveren at du burde utdannet deg til noe trygt og fornuftig. Noe du har sikret en jobb i. Så sånn havner jeg i det mange kanskje vil kalle et typisk A4-helvete. Altså, i mange år dro jeg på jobb, kom hjem, så på Netflix med kjæresten. Fredag, ut i helgene, taco-fredag, gullrekka. Mandag, glede seg til helg, jobb hjem. Så mandag, av og til en fotballkamp med gutta, kanskje en lang helg til England, sydentur og så videre. Men ettersom tiden gikk, ble jeg mer og mer utmattet og veldig sliten. Først skjønte jeg ikke helt hva som skjedde med meg, men jeg hadde ikke noe energi. Så jeg testet meg for D-vitaminmangel, siden veldig mange i Norge med mørkere hud er jo det. Men nei da, alt var fint. Men til slutt så møtte jeg den berømte veggen. En dag, da jeg våkna, lå jeg der og bare styret opp i taket og tenkte, shit, er dette her livet mitt? Er det sånn jeg skal leve resten av livet? Tanken slo meg hele at jeg ble liggende i senga og tenkte, jeg ble sykmeldt. Jeg synes det var veldig flaut. Så jeg skjulte det for familien min. For jeg visste jo hva de ville si. Nå har du blitt skikkelig integrert. For sånne her er vi ikke i Rwanda, ville de sagt. Ja. Så, nei. Altså, samtidig så tenkte jeg veldig mye på Rwanda. Da. Og det finner jeg det der. Så en dag fant jeg et bilde fra Rwanda, og her så jeg meg selv sitter og skru på ting, fikse og ordne. Så på bestemor bak meg og så på meg og smilte. Og jeg husker på det hun hadde sagt til meg. Altid husk hvem du er, hvor du kommer fra, og følg drømmene dine. Så for å gjøre den lange historien kort, jeg bare kastet meg rundt på et par muligheter for å finne hva jeg kunne, bare tenkte på hva jeg kunne finne på. Og så sluttet jeg jobben og bestemte meg på at jeg skal starte mitt eget selskap. Så i begynnelsen så var det, altså folk bare lo av meg, mente at det ikke var riktig valg. Ellers så smilte de bare og sa til meg, ja, det skal du jo ikke å prøve. Men jeg skjønte jo at det de mente var, du kan jo forsøke, mislykkes og dra tilbake til ekte jobben din. Dama var heller ikke fornøyd. Jeg skjønner jo det. Plutselig var jeg blitt en av ham. Ikke lenger den fornuftige fyren hun ble sammen med. Så til slutt vi fant ut at vi ikke passet sammen. Så det ble slutt. Men jeg måtte jo prøve å drive for meg selv. Så jeg tenkte, det verste du kan få er et nei. Og det gjør du ikke av. Så etter hvert fikk jeg fortalt ideen min til folk. Riktige folk. Ga meg råd. Og den informasjonen jeg trengte for å komme meg videre. Så fikk til og med investorer som kom inn med penger.
og til slutt kunne jeg ansatte folk. Men en dag, etter et legebesøk, så fikk jeg tilbake noen prøver. Svar på prøvene som jeg hadde tatt, og det viste seg at jeg hadde... Eller de var ikke fine, så jeg ble bedt om å ta flere prøver. Og til slutt viste seg som at jeg hadde testikkelkreft. Altså... Til og med da, selv om jeg var... Jeg ble fortalt at du var syk. Jeg var inn og ut av sykehuset, fikk medisiner som gjorde meg svakere i kroppen. Så stoppet jeg ikke å jobbe. Altså, jeg jobbet faktisk mye mer enn da jeg var frisk. Så skjønte ikke hvorfor. Og nå som jeg på en måte skjønte hva jeg ville, hadde jeg plutselig energi. Jeg jobbet dag og natt. Og etter hvert, til og med, altså, det gikk bra med selskapet. Det begynte å... Det tok form, og... Ja, jeg ble... Selskapet ble verdt noen millioner. Ikke for å skryte, men det ble det. Men det, selvfølgelig, det ikke så veldig mye å si. Når man ikke har helse i behold. Du kan uansett ikke ta med pengene dine. Eller materielle ting ned i gravet. Men en dag da jeg var på Rikshospitalen, kom jeg til å tenke på den dagen jeg møtte den veggen. Og jeg tenkte... Der og da så var jeg frisk i kroppen, men likevel så klarte jeg ikke å gjøre noe. Så det der lærte meg en del ting da. Og det første var at psykisk sykdom kan, eller her av og til kan være verre enn fysisk sykdom. Og det er noe man må ta på alvor. Kan ikke bare fortelle de deprimerte at de må ta seg sammen. Det andre ting var at ikke bry deg veldig mye om hva andre sier om deg. Og den tredje er selvfølgelig, du må vite hvem du selv er, hvor du kommer fra, og tro på drømmene dine. For noen uker siden så fikk jeg tilbake svarprøvene, og de viste seg til å være helt fine. Så nå er det virkelig ingen som kan stoppe meg. Så jeg håper dere også ikke lar noen stoppe dere i å følge deres drøm. Og så bare gå videre. Ja, folkens. Var det godt med litt pause? Ja, hva sier du, Mats? Ja, så bra. Nå er det endelig min tur. Og jeg har tenkt egentlig å fortelle litt om... om damen min og hvordan livet mitt har blitt nå. Hun heter Silje forresten. Jeg har kjent Silje i mange år. Hun er en beste venninne med en god venninne. Jeg har alltid hatt en fascinasjon for henne. Hun har alltid hatt langt blond hår, lange negler. Hun kledde seg pent og gikk alltid i høye haler. Men vi hadde alltid kjærester når vi møttes. Pluss at jeg var ofte bortreist på turné med bandet mitt. Men så plutselig, så var hun single. Og jeg var single-ish. Og da begynte vi å date. Etter at vi hadde datet i noen måneder, så sa Silje, du, synes du ikke det på tide at du begynner å kle deg litt mer voksent? Bare fordi du spiller et rockeband, så må du vel ikke se sånn ut hele tiden. Og da tenkte jeg, jo, det går sikkert greit å få inn et par nye plagg i klesskapet. Så helga etter, så dro vi på shoppingtur. Og da kom jeg hjem med ny hårsveis og flere sånne handleposer med merkeklær. Jeg leder noen litt, fordi jeg hater jo egentlig merkeklær. Men når Silje shopper, så blir hun i en slags lykkerus. Og det smitter over på meg. Pluss at Silje sa at hun elsker den nye stilen min.
Ja. Og så litt etter det, så gikk kontrakten på den leiligheten hun leide ut. Og selv om jeg også tenkte at ja, det å flytte sammen var kanskje det tidligste laget, så tenkte jeg også, ja, men dette kommer til å være livet ut uansett. Så da flyttet jeg rett inn i det nyoppussede huset mitt. Jeg har bare rukket og gjort kontoret mitt om til et studio og spillerom. Og så har jeg hangt min favoritt elgitar på veggen. Det er en Stratocaster Serie 3000. Nei, ok. Men resten av huset var helt tomt. Og da sa Silja det passer henne helt perfekt, fordi hun elsker jo interiørdesign. Og hun spurte meg om hun kunne hjelpe meg med å innrede. Og jeg sa, feel free. Og da, som innflytningsgave, så fikk jeg duftlys. Og tepper og puter og sånne bokstaver som det står home på. Ja, jeg sa det var veldig hyggelig, men om det ikke var litt for dyrt. Men da sa hun, nei, jeg skal ikke tenke på det. Hun får masse gode rabatter på jobben der. Så ja, ok. Så en dag, så malte hun ord på det som jeg ble fortalt var eggehvite vegger. Alt som får med ord på engelsk. Så, family. Live, laugh, love. Home is where your heart is. Og jeg så på de ordene der og tenkte, ja, så lenge jeg får ha kontoret mitt i fred med gaming-PC-en min og studioet, så får det vel være greit. Så litt etter det, så spurte Silje meg om hun kunne låne litt penger. Han sa, ja, ja. Og da kom hun hjem med 6 forskjellige stekepanner. For det er jo veldig viktig, måtte jeg forstå. Og så er det veldig viktig å ha fin servise til 16 mennesker. Fordi man kan aldri vite om man får besøk av mer enn 12. Ja. Og så, uten at jeg skjønte helt hvordan, så hele huset mitt som en slags, ja, huset vårt, som en slags koselig interiørkatalog som ble daglig delt på Instagram. Og da kom Silje hjem bare gladere og gladere, samtidig som pengeforbruket hennes bare økte og økte. Og til slutt så måtte jeg hjelpe hun ut av et par økonomiske kriser. Men hun forsikret meg at det kommer ikke til å gjenta seg. Ja. Så da gikk det fint en stund. Og så plutselig så kom jeg hjem. Og da hadde hun hengt bildet av Kate Moss. Der hvor hun hadde sånn finger over munnen med sånn bart tegnet på. Ja, du kjenner det. Nei, og så stod jeg der og stirret på Kate en stund. Og den der barten. Og tenkte bare, skyt meg. Men jeg sa ingenting. Nei, jeg sa heller ingenting da hun sa at jeg ikke kunne ha beina i sofaen lenger. Eller at jeg måtte ta av meg arbeidsklærne når jeg kommer hjem fra jobben og går rett i dusjen. Nei, jeg tok aldri opp med henne at så plutselig ser jeg mer til hennes familie og venner mer enn jeg gjør av mine egne. Ting har sakte, men sikkert forandret seg siden hun flyttet inn. Men hun vil bare det beste for meg. Jeg har begynt å trene nå. Og så nå har vi Meatless Mondays. Ja, det var i dag. Yay. Men så, også i dag, så prøvde hun til å få meg å slutte å snuse. Og da satte jeg ned foten og sa, det kan du bare glemme. Så ja, nå er det 10 snus om dagen. I stedet for 20. Ja. Litt kompromis er jo viktig, ikke sant? Altså, en siste ting jeg skal dele. I går så skjedde det noe helt forferdelig. Jeg var på jobben, og så scrollet jeg ned på Instagram. Så var det igjen bildet av stua vår. Og da så jeg med en gang at det var noe som ikke stemte. Elgitaren min var borte. Jeg dro hjem med en gang.
Men du hva? Jeg var så stresset. Jeg glemte å ta av meg arbeidsklarene og gå rett i dusjen. Jeg bare stormet inn, og så begynte å lete etter hele huset. Og til slutt så fant jeg den. Ja. I den andre etasjen. Der hang den i den innerste kroken der. Og så gikk jeg ned i stua. Og igjen så malte hun på den der eggehvite veggen. Ja, dere må bare høre dette. Jeg har bildet på Instagram. Skal vi se. This is your space, an oasis where you can relax. Enjoy, feel free. Think big, think small. Enjoy yourself and the art of living. Here you can open your heart, cry, and just be yourself. And, vet du hva, teksten bare fortsetter og fortsetter. Men jeg orker ikke å lese mer. Jeg tror aldri jeg kommer til å orke å lese alt. Nei, jeg tenker på kontoret mitt. Takk. Vil det også blitt gjort til et rom fullt av sånn pinteputer og duftlys og tepper? Er det noe som er trikk lenger? Hvor får hun alle disse pengene fra? Hva er neste? Hva vil skje med meg? Eller er egentlig spørsmålet hva har skjedd med meg? Så ja, familien min er en sånn type sport- og skifamilie. Men ja, sånn er ikke jeg. For mens jeg var veldig glad i junkfood og litt Call of Duty, så var de litt mer sånn lange turer i norsk natur. Måtte liksom alltid tvinge meg med på den turen. Og det var heller ingen som sa noe direkte til meg, men jeg merket jo det på familiebildene våre, for da var det jo en person som skilte seg tydelig ut. De var slanke og fine, og så var jeg hans tjukke. Ellers kunne pappa si sånn, «Mai, kan ikke kjøre deg til skolen i dag, du må gå.» Så merket jeg det rundt middagsbordet med alle de der, «Se så mye han spiser blikkene.» Eller bestefar kunne komme med sånne bemerkninger hvis jeg var på besøk, skulle strekke meg mot et ekstra kakestykke. «Nå, må du passe på.» Kom liksom bare til det punktet hvor jeg ble litt sånn, orker ikke det maset her? Lei av å være han tjukke i familien, så tok kontroll. Og det startet egentlig bare med at jeg kutta ut godteri og brus, og så kuttet jeg ut junkfood, og så begynte jeg heller å trene inne på rommet mitt. Så gikk jeg ned i vekt. Først 1 kilo, og så 3, og så 5, og så 10, og eller, dere skjønner, jeg hadde mye å gå på, så det var jo veldig greit. Men plutselig så var det noen som begynte å si sånn, «Jøss! Så fin du har blitt da!» Så var det etter hvert begynte flere å si sånn, «Dæven, så tynn du har blitt da!» Men det føltes godt. Kjente at jeg kanskje kunne være litt sånn attraktiv, og det var en følelse jeg ikke hadde kjent på før. Så begynte jeg å tenke at du kan gå ned litt til i vekt. Når jeg nesten ikke hadde spist på en stund, så fikk jeg en sånn rus i kroppen min. Og plutselig så begynte familien min å mase mat. De syntes jeg spiste så lite. Så da måtte jeg bare isolere meg fra det. Jeg følte at alle så på meg rundt middagsbordet for å passe på at han skal spise maten sin. Og i den perioden så var jeg ble så aggressiv. Jeg kunne ikke liksom klikke for den minste ting. Hva faen, mamma, har du brukt melk i grøten nå i stedet for vann? Er du klar over kalorienholdet i melk? Hun drev og lurte i meg melk. Jeg følte ikke at foreldrene mine hadde retten til å fortelle meg hva jeg skulle spise. De kjente meg ikke, de hadde ikke tatt seg tiden til å forstå hvem jeg var. Det var bare jeg som skulle ta den styringen her. Ingen andre. Så hadde jeg en sånn periode hvor jeg liksom kunne stå på badet foran speil og kunne liksom skikke på kroppen min. Så kunne jeg bare tenke at
jo mer bein som stikker ut nå, jo finere blir du. Du kan gå ned litt til. Kom igjen. Så ble jeg helt sånn grå i huden. Så ble jeg så kald og følelsesløs, men det var så deilig å ikke føle på det. Så deilig å bare ha den kontrollen over noe. Og selv om jeg omtrent ikke spiste mat nå, så dreide liksom hvert eneste minutt av dagen min seg på den maten. Tenkte på det konstant. Men jeg hadde faktisk noe bra nå, da jeg hadde to bestekompiser. Ola og Håkon, som jeg pleide å henge hos. Og så, Håkon var en sånn type som veldig gjerne ville ha med meg Ola på å lage mat. Skulle vi liksom spise sammen og ja, lage litt mat da. Men det bare passet ikke helt inn i Ola sitt regime, for Ola var en sånn type som var veldig opptatt av å trene og spise sunt og riktig, og måtte veie maten og skulle være den riktige maten. Han trente liksom som han var besatt. Men jeg skjønte jo etter hvert at Ola, han hadde også spiseforstyrrelser, selv om det kanskje ikke helt var sånn som meg. Men det var liksom en sånn periode hvor det virket som om det smittet litt. For det var flere som kunne vise tegn til å ha det kompliserte forhold til mat. Men, eller det var som at for hver jente som ikke ville spise, hun ble lagt inn. Mens Ola, som var så tynn som en flis, som du kunne ta en beine på, liksom, han var det ingen der som lot merke til. Jeg husker den siste dagen på videregående. Kunne Ola, han kom bort til meg, og så han på meg med de uthullede øynene sine. Og et dypt alvor, han, Kjetil, hvis du vil få til de drømmene og ambisjonene dine, du er nødt til å få hjelp. Du kommer til å dø. Det var liksom fra ett skjelett til et annet. Da skjedde det liksom noe i meg. Jeg ble bare sånn livredd for å bli borte da. Og da skjønte jeg det. Jeg skjønte at det satt i hodet mitt. Og det her var det bare jeg som kunne gjøre noe med. For jeg hadde pushet meg selv til det nesten ikke var noe igjen. Men hvem faen hadde jeg gjort det der for? På et tidspunkt så var det en mulighet for meg til å ta livet mitt tilbake. Men jeg hadde jo feilet totalt. Jeg var nesten helt død. Men Håkon, med hjelp fra han, så klarte jeg det. Vi begynte å trene sammen. Og Håkon, han var veldig sånn konsis. Vi skulle møtes 3 ganger i uka. Og han sa til meg, du, slapp av, det her går fint. Det er ingen som ser på deg. Jeg kan vise deg det. Det der var den eneste måten jeg klarte å tvinge i meg mat. Fordi jeg visste at det var den eneste måten jeg kunne få den energien jeg trengte til å dra på treninga med Håkon. Samtidig så merket jeg også at det døde inni meg begynte å våkne, at jeg kunne det her, hvis jeg ville. For det er fremdeles veldig vanskelig for meg å vite hvor mye eller hvor lite jeg kan spise. Jeg skjønner at jeg liksom er slank i dag, men bare sliter med å tro på det. Spiseforstyrrelsene mine, de er, eller jeg har de enda, bare lar ikke det kontrollere meg. Det er digg. Å ha kontroll, ja. Men det er så lite vi egentlig kan kontrollere. Vi kan bare liksom gjøre vårt beste, og så håpe at det går greit. Og så bare godta det. Godta det. Godta det er faktisk akkurat det jeg jobber med. Kanskje kan jeg komme til det punktet hvor jeg også bare klarer å godta meg selv. Jeg tenkte ikke over identiteten min som jeg var liten. Jeg tenkte det at hun mamma var blond, og hun pappa var mørk og hadde krøller. Det var liksom normalt for min del. Jeg tenkte at ting som er forskjellige, det er jo bare annerledes, men like bra. Jeg skjønte jo etter hvert at det er jo ikke alle som tenker sånn. Men jeg hadde en fin barndom. Familien min, den var som alle andre familier. Vi dro på tur i skogen, vi dro på hytta, vi feiret jul.
24. mai. Og da mamma og pappa skilte seg, så flyttet han pappa til Kanada, hvor familien hans hadde flyktet fra Kongo. Så de bodde der. Men de fortsatte å ha et fint forhold. Jeg dro ofte og besøkte han pappa i Kanada. Men jeg tror jeg merket at når jeg ble eldre, at folk begynte å behandle meg litt annerledes. Plutselig så sa han ikke sånne ting som de pleide å si, som «Åh, nei, men for en søt mulattunge det her var! En sånn en har jeg også lyst på!» Når jeg ble større og høyere og fikk mørkere stemme, så kunne jeg merke at da bytte de liksom ut de der tingene, og ellers sa sånne ting som «Dø, hvis du synes det er så jævla kjipt, så kan du jo dra tilbake til der du kommer fra! Nå dra tilbake til Afrika!» Så jeg ble til å stå i speilet og barbere av meg krøllene mine. Og så lå jeg om natta og ba til Gud om at det skulle vokse ut og være rett. For jeg ville jo være hvit. Jeg begynte å høre folk kalle meg for N-ordet. Jeg hadde en lærer som insisterte på at hun skulle kalle meg for N-ordet. Selv om jeg hadde sagt at det ikke var greit. Hun kunne si sånn, ja, men neger er jo og har alltid vært et nøytralt ord her i Norge. Så sier jeg sånn, ja, men hvis det er så nøytralt, hvorfor hører jeg det som oftest i negative sammenhenger? Nei, altså, nå synes jeg du bare er følsom og overreagerer. Neger betyr jo bare sort. Så sier jeg, ja, ok, kan ikke du gi meg et eksempel på noe som er sort da? Sånn som himmelen på natta. Den er jo sort. Så du sier at huden min er sort som himmelen på natta? Men da sa hun bare at jeg var vanskelig og var glad i å karolere. Og slutta ikke å bruke N-ordet. Så til slutt så hentet jeg en ordbok som jeg kunne begynne å lese opp fra neste gang hun begynte. Og så sa jeg sånn, hvis neger, eller hvis N-ordet, er så sykt nøytralt, hvorfor står det da i ordboka fra 1983 at en neger er en lavstående og lite kultivert person? Og hun blir jo helt rød. Og så spør hun, hva hun skal kalle meg da? Så sier jeg sånn, du kan jo kalle meg for det jeg heter, Jakob. Og så sier hun at hun ikke er rasist. Og jeg fikk mye bra karakterer på skolen på denne tiden. Jeg fikk mye femmere og seksere. Men jeg lurer fortsatt på, til den dag i dag, om den fireren som jeg fikk i norsken, om det skyldtes de kranglene der. Og så mange av de her opplevelsene, ikke sant, som jeg har hatt som ingen av mine hvite norske venner kan relatere seg til. Sånn 17. mai så er jeg sammen med en kompis, og han har foreldre fra Ghana. Og han har på seg dress, og vi går langs gata, og jeg er på meg min nordlandsbunad. Og vi går langs gata, og vi koser oss. Og når vi kommer hjem senere på kvelden, så merker jeg at han er litt leise. Så spør jeg sånn, hva det er for noe? Så sier han, la du ikke merke til hvor mange folk som stirrer på deg. Hvor mange folk som lo av det. Så sier jeg at det er jeg vant til. Og at jeg knapt merker det. Så svarer han og sier sånn, hvis folk ler av deg og stirrer på deg, som er norsk og har en norsk mor, hva tenker de da om meg, som har to foreldre fra Ghana? Hvis ikke du kan bli norsk, så kan i hvert fall ikke jeg det. Og vi satt oss ned og snakket lenge etter det. Jeg tror det kom litt som et sjokk for han, det å få høre at vi hadde så mange felles opplevelser. Vi hadde begge blitt nekta inngang på utesteder. Fått vakta, fulgt etter oss på butikken. Blitt stoppet tilfeldig på gata av politiet. Og fått passet vårt gransket på Gardermoen. Det var på en tid hvor jeg begynte å føle meg mer som en utlending enn nordmann. Og det er rart med det når folk møter deg og ser på deg som noe annet i hverdagen, så begynner jeg etter hvert å se på deg selv i samme lyset. Så jeg begynte å tenke sånn, ok, greit, jeg er svarting. Greit, jeg er utlending. Tydeligvis så er utseende den eneste markøren som betyr noe. Jeg tilbrakte mye tid med pappa i Kanada på denne tiden. Det var rart, fordi jeg følte meg mye mer velkommen der enn jeg gjorde hjemme. Jeg begynte å gå i mye sånne afrikanske klær og da skikker og begynte å kopiere litt sånn afroamerikansk klesstil. Så det var mye sånn saggy bukse, lange skjorte, durags.
Jeg begynte å lese intenst om afrikansk historie og slavehistorikken. Og det gjorde meg forbannet å høre om hvordan europeerne hadde behandlet afrikanerne. Så til slutt så sa jeg til han pappa at «Pappa, jeg hater hvite folk!» Så sier han pappa til meg sånn «Ja, må du huske på, gutten min, at du er jo hvit du også!» Og det gjorde meg frustrert, fordi at jeg følte at det var ingen hvite som anerkjente den delen av meg. Så hvis jeg bare kunne utelukke den, være helt, jeg skulle ønske jeg var helt afrikaner. For da hadde jeg sluppet alle de der komplikasjonene. Men pappa lærte meg da at det ikke er nytt å tenke kategorisk i lengden. For da blir jeg like god som dem som har gitt meg så mye drit opp igjennom. Og samtidig, det å vokse opp med flere kulturer i oppveksten sin, det er jo egentlig fantastisk. Altså det at jeg har hatt venner med forskjellig bakgrunn fra flere steder og situasjoner, det har gitt meg en kompetanse til å lett kunne tilpasse meg nye kulturer og situasjoner. Så jeg får flytte meg fint innenfor norsk kultur, kanadisk kultur, afrikansk kultur, og når jeg reiser rundt i Europa og andre steder og sånne ting. Så i dag er jeg jo stolt av min kongolesiske arv og kultur. Selv om det er kanskje den siden av meg som samfunnet har mest problemer med. Og så er jeg stolt av den norske. Til den dag i dag så går jeg fortsatt med nordlandsbunad. Hver eneste 17. mai. Jeg tror jeg har holdt litt fast på det jeg tenkte da jeg var liten, at selv om du er forskjellig, så er det nødvendigvis ikke noe negativt med det. Men jeg merker at det er litt slitsomt å være i Norge. Jeg har en drøm om å flytte til Kanada en dag. For her i Norge så er det liksom det er et nivå av jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det, men det er noe som gjør at jeg ikke føler meg helt velkommen her. Og jeg tror jeg vet også at jeg kommer jo aldri til å bli fullt ut akseptert som norsk. Fordi at jeg ikke er hvit. Og det aksepterer jeg. Har dere opplevd å bli kastet ut av deres egen far? Midt på natta iført bare en truse, mens moren deres står og gråter ved deres side. Nei. Alt mamma sa var, her blir vi stående helt til pappa lagt seg. Jeg nikket. Det var første gangen jeg kjente på et vanvittig sinne, og sa at jeg skal aldri bli som han. Jeg er oppvokst med en alkoholisert og voldelig far. Pappa hadde noe han kalte vinkjelleren. Og når han kom opp derfra, så visste vi aldri hva han kunne finne på. Han kunne slå, spytte, fortelle hvor verdiløse vi var. Men hver morgen så sa mamma til meg, nå går du på skolen og så smiler du. Og hvis noen spør deg hvordan du har det, så sier du at jeg har det bra. Så det gjorde jeg. Jeg gikk på skolen med et smil. Selv om jeg kjente inn at det buldret inni meg, så smilte jeg. Det var noen tilfeller hvor jeg ikke klarte å holde igjen. Jeg så en klassevenninne av meg ble plagd av to eldre gutter. Det var akkurat som at kroppen min bare reagerte. Jeg fløy rett på det. Jeg ble kalt opp til rektors kontor, og han spurte meg, er det noe galt? Jeg smilte. Jeg sa, nei, det går bra. Jeg holdt fasaden. For dere må skjønne at jeg vokste opp i et litt penere strøk. Vi hadde ikke så mye, men mamma var veldig opptatt av at vi skulle passe inn. Så hvis vi går døra, skulle vi smile og være som de andre. Ingen skulle vite hva som foregikk hjemme hos oss. Jeg har ett godt minne om min far. Han kjøpte en lekebil til meg. Resten var fylt med slag, kommentarer hvor verdiløse vi var, og ikke minst alkohol.
Så det var en av de første tingene jeg gjorde. Jeg skulle bli avholdsmann. Men til og med når han skulle ta meg med på den årlige jakta som skulle være en hyggelig far- og sønnting, så valgte han å drikke. Han endte opp med å slå meg og skjelle meg ut. Og jeg kjente jeg hadde så lyst til å ta igjen. Jeg hadde så lyst. Men jeg tørte ikke. Men så skjer det utrolig. Pappa får kreft. Etter 6 måneder så dør han. Og jeg har trodd at mamma har smilt. Hun var ikke det. Da smilte hun. Hun smilte, hun ble en helt annen person. Hun ble fri. Og så tenkte jeg også kanskje at kanskje jeg skal prøve meg for kjærligheten. Så det gjorde jeg. Jeg møtte en fantastisk jente som het Synne, og vi ble stormende forelsket. Men hun merket at det var et eller annet. Men jeg bare smilte. Det er ikke noe med meg. Til slutt så sa hun at jeg vil at du skal møte vennene mine. Jeg sa jo, greit. Så vi dro på en fest. Og der merker jeg tidlig at det er en fyr som ser litt rart på Synne. Plutselig kommer han bort og skal skjenke vin til oss. Og jeg sier, jeg drikker ikke. Han ser bare rart på meg, og så skjenker han vin til Synne og sier, er så godt med jenter som setter pris på en god vin. Ser han på meg, sier, vi har ikke noe brus. Jeg smiler. Det går bra. Jeg kan bare ta et glass vann, ja. Jeg kjenner at det koker, men jeg er der for Synne, så jeg holder meg. Men så plutselig så lener han seg fram. Og det ser ut for meg at han skal kysse henne. Og da bare svartner det. Jeg tar bare tak i henne, og så kaster han over et glassbord, og så begynner jeg å slå. Jeg slår, og jeg slår, og slår, og slår, og slår. Det hører nesa knekke. Og så plutselig så er jeg han jeg ikke skulle være. Jeg har blitt min far. Og jeg blir livredd. Og jeg bare kjenner hvordan alle blikkene bare brenner seg inn i kroppen på meg der jeg står. Og jeg tenker bare at nå er du ferdig. Du er ferdig. Du er tapt. Du er ferdig. Men så får jeg en anmeldelse. Jeg får heldigvis en anmeldelse på meg. Jeg må ta samfunnsstraff. Synne, hun vil ikke ha noe selv mer med meg å gjøre. Men det som skjer, at jeg må gå i sinnemestringsterapi etter det. Det er som det her, det er 10 menn som skal fortelle hvorfor de er så jævlig forbanna. Tenk deg meg der, med smilet mitt. Nei, jeg er ikke forbanna. Men der sånn kommer jeg meg ikke ut av det. Jeg kommer meg ikke ut. Så plutselig en dag så Jeg fortalte om pappa. Jeg fortalte om hvordan det var å stå ute i snøen. Vi bare trusa mens mamma gråt. Og hvordan det har vært å aldri kunne ha kontroll over mitt eget sinne. Og jeg tenkte jo selvfølgelig at nå ler alle og kaller deg en pingle og du. Men det skjer ikke. En av de andre mennene, han reiser seg, så sier han, du er ikke faren din. Selv om du er sint, du er ikke faren din. Du er ikke bare en enkel handling. Og det var akkurat som et eller annet som skjedde med meg. Det var et eller annet som slapp. Det var et eller annet som gjorde at selvfølgelig. Ja, jeg har vært sint, men jeg trenger ikke være faren min for det. Jeg trenger ikke være som han. Og det at jeg lever med mål om liksom jeg skal ikke bli som faren min, fordi det er det sinnet er, så har gjort at jeg bare begrenser meg. Så det som er mitt mål nå, det er først å være meg selv, men det å bli en bedre utgave av meg selv. Å
å leve med det å ha et sinne. Og jeg øver meg. Jeg øver meg å fortelle dette her. Men jeg på vei. Takk. Nå er snart jul. Jeg vet det mange som gleder seg til det. Jeg har aldri vært noen glad i jula, og det mange grunner til det. Blant annet så er det 2 år siden jeg mistet faren min. Nå i ettertid så kan man jo kanskje si at jeg kunne sett pappa sitt selvmord komme, men jeg tror det hele begynte da han mistet jobben. Da var jeg 14 år. Jeg vokste opp med skilte foreldre, og når jeg var til han, så var det enten fisketurer, kino og godteri. Men så ble det slutt på alt det. Han sa ingenting, ikke engang at han hadde mistet jobben. Det ble bare slutt. Så jeg begynte å følge meg til bry for pappa, som kanskje bare så på besøkene mine som et pengeproblem. Så jeg dro dit sjeldnere og sjeldnere, og vi snakket sammen mindre og mindre. Han kom ikke på foreldremøter eller skolekonsertene mine. Han hverken ringte eller tekstet meg, selv om det var alt jeg ventet på at han skulle gjøre. Og etter hvert da, så ble jo jula kjip også. Vi hadde alltid brukt å feire jul sammen frem til da, men etter at pappa mistet jobben, så ville han ikke feire med oss lenger. Så da var det jeg og mamma som måtte gå til han med gaver på julaften. I lang tid så gikk jeg jo tenkt på hvordan pappa hadde sånn egentlig, uten å egentlig vite noen ting om henne. Hvor er han? Hva gjør han for noe? Og så en dag, så fikk jeg svaret. Det er sånn han jobber i kantina på skolen. Hva faen, tenkte jeg. Han vet jo hvilken skole jeg går på, likevel så har han ikke sagt noe. Jeg snudde meg og ville gå, men det var noe jeg tenkte på. Ok, nå har jeg jo sjansen. Kanskje han har fått jobb her for å være mer sammen med meg. Likevel så snudde jeg og gikk. Og gjennom hele videregående så besøkte jeg alle kantina en eneste gang. Så etter 3. klasse så hørte jeg ikke noe fra pappa. På 8 år. Helt frem til jul faktisk, hvor det tikket inn en melding. Hei, har du lyst til å komme og spise frokost til meg første juledag? Hilsen. Ok, nå får vi mulighet til å prate sammen ordentlig, tenkte jeg. Og pratet gjorde vi riktig nok, men ikke sånn ordentlig. Jeg ventet hele tiden på at han skulle ta opp hvorfor han hadde vært borte fra livet mitt i 8 år. Men det gjorde han aldri. I stedet for var det som at det aldri hadde skjedd. Han hadde forandret seg, jeg hadde forandret meg. Vi var blitt fremmede for hverandre. Så når jeg tenker på det, så ja. Det var litt som å være på en slags blind date. Det er hvor du lager forestillinger om drømmepartneren din, og virkeligheten ikke helt matcher forventningene dine. Men du holder fast på en forestilling litt for lenge. Så jeg fortsatte og prøvde å invitere den til å komme på konsertene mine, men noe som før så kom den ikke. Og akkurat som de gangene før, så var det enten omgangssyke, matforgiftning og så videre. Til slutt så bare ga jeg opp, og jeg visste at jeg kom ikke til å se henne før til neste jul igjen. Så når jula kom det året, så kjente jeg at jeg grudde meg. Det var alt vi gjorde, føltes bare feil. Ingenting var koselig lenger. Jeg ventet bare på at pappa skulle sende melding, men det gjorde han aldri. Og det var så kjipt. Mamma var bare kjip. Mamma var bare kjip og laget masse styr. Og det eneste som var kjipere enn mamma var tanken på den stille faren min i den størstlige leiligheten sin. Og hun bare spurte meg, skal du ikke sende melding da? Nei, sa jeg. Jeg ville at han skulle ta kontakt. Hvorfor føltes det ut som at det var jeg som måtte være den voksne i forholdet her? Det føltes urettferdig.
Og det ble trist jul. Jeg gikk og tenkte på pappa hele tiden, sjekket telefonen etter meldingen, men det kom ingenting. Og jeg tenkte vel etter hvert at, ja ja, en trist blind date må vel være bedre enn en jul uten pappa. Så det var 2. januar at jeg bestemte meg for å ta kontakt med pappa og spørre hvordan har du det sånn egentlig? Så jeg fant frem en eskekonfekt som jeg hadde kjøpt, tok på meg jakka, var på vei ut. Og der stod en ukjent mann i døra. Han sa han var prest. Din far ble funnet død i leiligheten tidligere i dag, sa jeg. Kom inn, var alt jeg klart å si. Man kan anta at det var selvmord, sa han. Det første som slo meg var ikke at jeg ble lei meg, men skuffet. Skuffet over at jeg nå virkelig hadde mistet den faren jeg så vidt hadde kjent. Skuffet over at jeg hadde vært for treg til å tenke meg på. Skuffet over at vi nå aldri kunne bli kjent med hverandre igjen på nytt. Og så kom dagen der jeg skulle rydde ut av leiligheten til pappa. Og der hang løkka hennes fortsatt. Og så fant jeg masse tabletter mot angst og sovemedisiner. Og da gikk det opp for meg. Det var derfor han hverken hadde kommet på foreldremøter eller skoleforestillinger. Det var derfor han hadde mistet jobben, skammen med hverken å ha penger eller jobb må ha blitt for mye for han. Det var derfor han til slutt hadde mistet familien sin også. Han hadde alltid lidd i stillhet. Jeg vet at mamma vil at jeg skal leve videre, og det tror jeg pappa hadde ønsket også. Og jeg vil leve videre. Jeg vil ikke være redd for å ta kontakt med folk. Jeg vil ikke være redd for å vise dem jeg bryr meg om at jeg er glad i dem. Jeg vil ikke bare sitte og vente på at folk skal vise at de er glad i meg. Som det var den der gangen i kantina at jeg tenkte, folk trenger folk. Det fineste vi har er våre relasjoner til andre mennesker. De kan bli borte så fort. Riktig. Som Sven sa, folk trenger folk. Jeg var også som dere som bare lat som at alt var bra, selv om jeg hadde det helt jævlig. Det var liksom ikke noe vits å snakke om det som var vanskelig, følte jeg. Jeg tror alle disse holdningene kom av ting jeg hørte da jeg var liten. Jeg kan huske på barneskolen en gang, da jeg gråt, prøvde å få trøst av læreren min, så sa han bare, gutter gråter ikke. Jeg kan huske på den tiden så hørte jeg masse andre ting, og sånne typiske ting vi gutter hører når vi vokser opp. Jævla pyse. Bitch. Jævla homo, så klart. Og ja, du kaster som en jente. Og da jeg hørte disse tingene der, så tenkte jeg bare, wow. Og så begynte jeg å bruke det selv, for jeg skulle jo ta de før de tok meg. Ble jeg kalt jævla homo, da var jeg det, da var jeg stemplet. Og samtidig så gjorde det her også at jeg var redd for å gjøre masse andre ting også. Jeg husker vi hadde en norsklærer som satt med beina i kryss, og hele klassen trodde han var homo på grunn av det. Ja. Da satt alle gutta sånn, ikke sant? Men det her var min greie da. Jeg var hypp på å bli klesdesigner. Jeg elsker mote, det ser dere sikkert. Men jeg var helt ærlig redd for å bli mobba. Så jeg gikk egentlig rundt og håpet at jeg skulle bli oppdaget helt sånn tilfeldig på gata. Det skjedde ikke. Og det plager meg fortsatt, for jeg følte sånn jævla mal, masse regler for hva... Altså, og ikke liksom de reglene som jeg ville følge, da, mine drømmer. Men jeg følte alle andre følte disse reglene også, for hva det ville si å være mann. Som å kunne passe bra inn i den jævla boksen. Det var greit å like sport og fotball og elektronikk og biler og motorer og så klart damer. Likte man noe annet, da var man unormal. Alt som var jente det ble sett ned på. Kan liksom si at maskulinitet ble liksom en avvisning av alt som var feminint. Da. Og hva sa det om hvordan vi så på jenter? Hvordan fikk vi jentene til å føle seg når det verste vi kunne være var å være som dem da? Jeg tror egentlig vi bare hatet det vi frykta mest i oss selv, tror jeg. Men så kom jeg i 20-årene, og da kom jeg i en sånn periode hvor jeg ikke orket å være med folk. Orket så vidt å være med meg selv.
Jeg vet ikke om jeg var deprimert eller hva det var, men jeg prøvde å skjerpe meg, men jeg var på et sånt punkt hvor jeg klarte å dra meg selv opp. Og dama, hun skjønte at det var noe, så da hun spurte meg, hei, du, hva skjer liksom, hva tenker du på? Jeg sa bare ikke noe. Så hun hadde masse tanker i hodene mine da. Men hun ga seg ikke, og til slutt så sa bare, du, enten så deler du ting med meg liksom, eller så må du gå til psykolog, eller så stikker jeg. Det funker ikke. Og det å gå til psykolog, det var ikke et alternativ, for jeg ville ikke bli stemplet som psyko i hvert fall. Og det å miste dama, det var i hvert fall ikke et alternativ det heller. Så jeg bestemte meg at jeg måtte bli bedre, jeg måtte begynne å prate med meg, og i begynnelsen var det jævlig rart, altså kroppen holdt liksom igjen da. Det tok mange år før det sluttet å være rart. Jeg måtte øve på å kjenne på følelsene mine, hvis dere skjønner. Og etter hvert begynte jeg å prate med dama litt etter litt, og til slutt snakket jeg masse med dama. Og en dag så sa jeg bare, hei, du er kanskje den eneste som kjenner meg sånn egentlig da. Ja, hva tror du det skyldes? Sa hun, nei, jeg vet ikke. Jeg føler jeg kan prate med deg om alt. Hvordan jeg har det og sånne ting. Ja, hvorfor snakker du ikke med gutta om det også da? Tenkte jeg, det er kanskje ikke så dumt, så det skal jeg begynne å gjøre. Så jeg bestemte meg, jeg skulle prate med gutta om det også. Høre hvordan de egentlig hadde det. Det var så veldig rart i starten. Det var kanskje enda rarere å tenke å liksom snakke med gutta om det enn med dama. Damer er liksom ikke så dømmende på følelsesprat, føler jeg. Så jeg tenkte, vet du hva, jeg begynner å bare snakke om liksom at jeg har hatt det litt vanskelig, og ting jeg synes var flaut, og litt de greiene der. Gutta var litt stille i starten, men de begynte å åpne seg litt etter litt da. Da fikk jeg høre masse ting jeg visste om dem. Så, dårlig selvtillit og usikkerhet rundt damer, hvordan de står ut, egen seksualitet, de helt sånn trivielle, vanlige ting som bare ble veldig svært i hodet deres fordi de ikke snakket om det. Og da skjønte jeg at hei, det er jo flere enn meg der ute som har ting de vil prate om da. En dårlig break-up, eller, ja. Så da kom jeg på din, faen. Det var kult å samle litt flere, da. Det var sånn vi havnet her. Så det du sier, da, er at ting blir ofte bedre når man snakker om det? Ja, faktisk. Så liksom, du fant en måte å bryte ut av alle de reglene som du tenkte, men måtte følge, sånn at du kunne være det selv? Ja, du kan si det så. Altså, du slutter jo aldri helt å bry deg om forventninger og hvem du skal være og de greiene, men det er... Det er bedre nå, da. Så liksom, du sier liksom, det å være gutt da, eller mann, handler ikke om å liksom leve opp til de forventningene som å være sterk eller like bestemte ting som biler eller sport. For liksom, hvis man ikke stopper opp og tenker, så føler man egentlig bare masse regler på hva det har å si å være mann i dag, og da er man jo ikke seg selv. Og liksom, det finnes jo også andre måter å være mann på i dag. Liksom, jeg mener jo at, eller, det å være mann da, er å tørre å stå for det man tror på, og ta sine egne valg. Og det finnes mange forskjellige måter å være mann på i dag også. Som jeg skulle sagt det selv. Så hva blir det for deg nå? Blir det danser? Nei, det der vet jeg ikke. Ikke? Nei, men en ting er sikkert, at jeg ikke vet før jeg prøver. Ja. Fett! Jeg tror gutta sitt har vært kult om du viser noen moves nå. Eller hva? Ja, har dere musikk? Ja. Kan ikke du ta på noe de ungdommene liker da? Ja, ja. Kom igjen da. They trying to find a plug and call it Nemo. But when they find the plug, they call that chick Machino. All I rock is that Machino. Diamonds on my body weighing kilos. Diamonds in my rollie. Some yellow eyes.